Väldigt bra jobbat. Dennis Storøy spiller zombie i en studentfilm som heter De døde våkner. 12, 30. Nei, det var meg. Det liksom konseptet med zombie. Jævlig rart. Dette min film, min visjon. Og jeg synes dere gjør en kjempebra jobb. Å, takk! Dritbra jobba. Oi, helvete! Meteoritt, Aspro. Må vi gå så veldig nærme, da? Riktig krater, da. Dennis, hva faen, er du i karakter, eller?